Satyricon er Norges mestselgende metalband og opplever for tiden en strålende mottagelse både hjemme og i utlandet. Og vår stuntreporter Tormod Helleråker møtte gutta under en konsert på John B. nylig. Det føles som en seier å erobre et nytt publikum i Norge, men jeg bare ser det sånn at det på tide at Norge kommer etter resten av Europa. Det har jo vært en sånn unaturlig posisjon da, hvor Norge har vært krybben til black metal internasjonalt. Og så har det likevel ikke vært noe grunnlag for fansen da, til å liksom, oppleve black metal på en sånn måte i form av turnering og tilgjengelighet på album. Og det endrer seg veldig nå, og det er for Det gir bandet et mye større spillerom da. Det gir ganske mye som vi kan føre tilbake til et økende publikum, og Satyricon er et band som klarer å utnytte sånne sjanser veldig godt også. Du er jo kjent for å være ekstremt profesjonelle på de tingene dere gjør, og veldig gjennomarbeidet i forhold til både live-pakke og visuelle presentasjoner. Hva ligger til grunn for imaget til Satyricon? Hva skiller dere fra andre black metal band? Økt bevissthet, altså en helhetlig tanke rundt det vi gjør. Altså, det er mer enn bare musikk. Og det har blitt en av varemerkene til Satyricon. Fordi vi føler veldig sterkt for å gjøre det selv, ikke fordi vi føler at det er forplikt av oss, fordi at vi tilhører en bestemt sjanger hvor det er allment å gjøre det på den måten. Black metal! Black metal! Dere sier at dere ønsker å bli stadig mørkere. Hva er det med mørket som tiltrekker dere? Er ikke det de samme tingene som tiltrekker folk med altså, glede? Altså uttrykke lyst, glede. Altså, det er på en måte den rake motsetningen. Altså, vi opplever det som noe utelukkende positivt. Altså, det er et velbefinnende og behag ved det. Og forskjellig, altså. Det er en stammel mellom i hva som gir klangbunn i sjelen, da. Det er noe man bare må oppdage at finnes der. Man kan ikke spørre hvorfor og burde det være sånn eller ikke. Man kan bare observere hva slags følelser som ligger der inne et eller annet sted. I am Mars, the god of war, and I will cut you down. Samarbeidet med Anna Gavarek. Hva som fikk dere til å invitere henne? Det var ønsket om å ha noen som kunne forsterke en del elementer som lå i musikken fra før. Så det er helt klart at hun var med og skulle forsterke melankolske partier, men de melankolske partiene hadde jo også, spesielt på låta Angstfriden, helt klart en del bizarre elementer. Og det var for så vidt ikke nødvendigvis Anja Garbarek som var i tankene mine. Det var bare generelt noe med en veldig naken stemme, da. Men så fikk jeg høre Smiling and Waving. Jeg skjønte allerede halvveis ut i den første låta at hun var helt riktig. Jeg må si at jeg ble utrolig imponert over det hun gjorde. Jeg har gjort en video med Jonas Åkerlund som inneholder en del provoserende elementer for mange i hvert fall. Er det viktig for dere å provosere? Nei, jeg har overhovedet ikke tenkt på det sånn i det hele tatt.
det var det som var viktig var å lage en video som var ultimat, og det var liksom ikke noe tvil om at det var Jonas som skulle måtte lage den. Altså jeg mener at han er helt klart verdens beste videoregissør, og han er helt klart den som hadde de beste forutsetningene for å gjøre en Satyricon-video. Og i så måte så var det ideene til Jonas og mine ideer som la grunnlaget for hvordan den videoen ble. Det var ikke noe ønske om å liksom skulle provosere noen andre. Det er liksom ikke måten vi jobber på. Det er en stund siden vi har hørt noe fra Magne.